morgen. Litt mørkt, men det er for tidlig og veldig mørkt ute. Jeg holder på å nå spise frokost. Jeg spiser resten av omeletten jeg lagde i går. Så skal jeg bare kjøre av gårde til jobben. Og så skal jeg hjem fra jobb og kjøre Pia på jobb. Så vi jobber litt ulikt i dag, men så da er det bare om å gjøre for seg frokosten, og så gjøre seg klar til jobb. Restefrokost er veldig greit. Da slipper man å bruke tid på å lage frokost om morgenen. Man kan bare ta det rett ut av kjøleskapet, og så spise og kose seg. Frokosten i dag er et rundstykke med avokado og kokt egg på. Guro er her! Hun spiser egg, nei da, rundstykke med egg og kaviarmix, eller er det kaviar? Kaviar. Kaviar. Jeg spiser litt avokado også da. Ja. Så da skal vi kose oss med frokosten før jeg skal på jobb. Ok. Vet ikke helt hva som skjedde, men tror jeg har fått sånn dumping igjen. Jeg ble plutselig skikkelig kvalm og skikkelig trøtt. Og har nå lagt meg på sofaen for å prøve å sove litt, bare for å sjekke om det går over. Det er sånn som skjer innimellom når jeg spiser eller sånne ting. Hvis jeg spiser for fort eller spiser litt for mye, så får jeg sånn som det man kaller dumping da. Så må bare sove litt og se om det går over, og så håper jeg at det blir bedre. For det er ikke noe behagelig å ha det sånn her. Men jeg blir bare sånn, jeg blir sånn stuptrøtt, liksom sånn at jeg føler at jeg kan sovne i steget, liksom. Og det er jo ikke bra. For det, tenk om jeg hadde vært ute og kjørt bil, for eksempel, og plutselig blir sånn kjempetrøst at du omtrent ikke klarer å ha øyet oppe. Men, ja, sånn er livet. Ok, nå kjenner jeg at jeg er skikkelig hissig, så nå må jeg egentlig bare roe meg ned. For jeg føler at dette blir et langt klipp, så bear with me, people. Ok. For det første, jeg tenkte ikke på at det her kunne komme opp i det hele tatt, men sånn er det, og da prater jeg om det. Videoen jeg la ut her om dagen, hvor jeg testet de proteinjusene, eller hva jeg kalte dem for noe, har nå fått noen kommentarer. Veldig hyggelig at dere kommenterer, kjempefint. Men jeg vil bare presisere at hvis ikke dere har noe hyggelig å si, så drit i å skrive, altså. Sorry meg. For det første så fikk jeg en kjempelang kommentar om, fra en som heter Kristine. Jeg tenker at det er ikke noe farlig å si navnet hennes, fordi kommentaren står jo der, så det, sånn er det jo bare. Men en eller annen Kristine synes det var veldig morsomt at jeg ikke valgte å kalle det en slankeoperasjon, siden det var det det er, fordi jeg har jo tross alt gått ned 40 kilo. Og så hadde hun et spørsmål til meg for å lure på hvordan jeg hadde klart å bli så tjukk, fordi at uansett om hun hadde prøvd, så hadde hun aldri klart å bli så tjukk. Folkens, ikke prøv på det. Altså, hvordan kommentar er det? Altså, jeg blir sånn, for det første så er jeg veldig glad for at den kommentaren har ikke gjort meg lei meg, noe som man fort kunne, fordi den er ikke noe hyggelig. Og det er liksom hun bare sånn, har du tenkt på å trene, eller spise mindre og trene et par ganger i uka, så går det så fint. Sorry meg, men du, hvis ikke du har sett på videoene våre, noe som jeg tviler på at du har, fordi at den kommentaren din er bare litt sånn blåst, for å være helt ærlig. Så, altså, hvorfor jeg har blitt tjukk, det er en komplisert historie til det. Det er ikke bare fordi jeg har sittet på sofaen og døtta i meg mat, liksom. Det er noe som sitter inni her. Og så er det liksom sånn, og det var min mening da, og så kunne jeg kalle det fat shaming hvis jeg ville, men det finner, også for hun var veldig sånn på leger og sånn da, som opererte disse operasjonene, fordi de hadde jo så mange andre operasjoner som de kunne gjøre i stedet, som var mye viktigere. Ok, helt klart, det finnes sikkert masse mennesker som trenger operasjoner som er mye viktigere enn de som tar gastric bypass eller gastric sleeve operasjon, men vi trenger faktisk hjelp vi også. Det er en grunn til at vi legger oss under kniven, det er en grunn til at vi får disse operasjonene. Altså, det her er noe jeg har fått i et samarbeid med min lege. For det første så begynte hun å kritisere legen min da, fordi at legen min ikke hadde klart å få meg på rett kjør.
Så jeg tenker liksom at det er så mye usaklig der, så jeg... Men så blir jeg sånn... Det er så mye komplisert i bakgrunnshistorien min som gjør at jeg har blitt sånn her. Det har ikke noe med at jeg har... Jo, jeg har overspist, men det er en grunn til det også. Det er ikke fordi at jeg bare ville det. Det var fordi at jeg følte jeg måtte. Jeg klarte ikke å la være. Og så er det liksom da en Rita da, som liksom... Vet ikke helt om hun prøvde å være hyggelig, eller hva hun gjorde. For jeg var veldig streng i den kommentaren som jeg la tilbake til Kristine, om at liksom, og så avslutta jeg med noen tips da, sånn helt på slutten, om hvis hun ikke hadde noe hyggelig å si, så kunne hun bare drite i å si det, fordi at, for det første så vil jeg at kanalen vår skal være et positivt sted. Det skal være et sted hvor vi er snille mot hverandre, og vi skriver hyggelige ting til hverandre. Jeg vil ikke at det skal være en sånn negativ ting. Men i hvert fall, jeg var veldig streng med henne. Og så var det en da, en Rita som svarte, som skriver, helt enig, man opererer ikke hodet, men kroppen, og da henger fortsatt de psykiske problemene igjen. Dere burde i all hovedsak gå til psykolog for å bli kvitt matavhengigheten deres. Jeg blir faktisk motivert av å se på kanalen deres, fordi jeg ønsker virkelig ikke å bli slik som dere er. Håper dere klarer å bekjempe deres indre demoner, smilefjes. Igjen. Seriously, people? Altså, ønsker ikke å bli som oss? Altså, for det første, som, altså, det her kommer til å komme ut så feil, men jeg føler liksom at, altså, nei vel, ikke ønske å bli som oss da. Fader, det får være helt opp til dere, altså, og jeg ble litt sånn, var det her ment som snilt, liksom? Og så skrev jeg, ja, psykolog hjelper det også, kan være til stor hjelp. Jeg har det mye bedre nå enn før, det skal jeg innrømme. Flott, da, vi kan motivere deg til å ikke bli som oss. Og så skrev jeg parentes, selv tar jeg ikke dette som noen kompliment, for jeg ser heller ikke noe galt i å være som oss. Vi er oss selv, prøver ikke å være noen andre enn det vi er. Men hvis du kun vil se på det ytre, så er vi godt for noe, tydeligvis. Og så skrev jeg, jeg håper også at vi kan bli kvitt våre indre demoner. Og så skrev jeg i parentes, som forresten er et resultat av år med mobbing. Og så slutt parentes, jeg håper at du aldri blir som oss. Og så skrev jeg i parentes, var ikke det hyggelig da? Og så skrev jeg, slutta i parentesen, og så skrev jeg, jeg håper også at du innser hva du egentlig skrev i den kommentaren din, og at du i fremtiden vil gå inn for å være hyggelig mot andre. Det var svaret mitt. Fordi jeg tenker at hvis det var ment for deg snill, altså unnskyld meg, men at du ikke, at noen ikke ønsker å bli som meg og Pia, altså, det er helt greit, men ikke skriv det til oss, for å være helt ærlig, jeg ser ikke noe gærent i å være som meg og Pia. Vi er snille mot andre, vi er snille og hyggelige generelt. Vi går inn for å være omtenksomme, vi innimellom, kanskje vi er litt morsomme. Vi prøver å være kreative, vi prøver å være de beste versjonene av oss selv som vi kan være. Men hvis det er noe som man ikke skal sikte etter å være, så for Guds skyld ikke sikt som, for å være som oss, fordi at vi vil ikke ha flere av de rundt omkring, de som faktisk er hyggelige mot hverandre, og som ikke snakker stygt om hverandre og sånn. Det blir litt feil. Så unnskyld, men jeg kjenner at jeg ble skikkelig hissig nå. Jeg har ikke tenkt å fjerne de kommentarene, de får stå der hvis de... Altså, herregud, skriv. Men jeg følte at jeg måtte bare få ut litt, fordi jeg ble ganske irritert, fordi at det er liksom sånn, og det med gastric bypass og det med gastric sleeve, det er ikke uvanlig lenger, folkens. Altså, les om det, vær så snill. Media kaller det for slankeoperasjon, og jeg tror de gjør det fordi at de liker å tro at det her er en sånn easy way out, at det er en sånn snarvei til et eller annet, men det er faktisk ikke det. Man må jobbe for det. Ja, det er et hjelpemiddel, akkurat som treningsstudio er hjelpemiddel for noen andre. Altså, jeg kritiserer ikke noen for å ha en tredemølle hjemme i stua, i stedet for å gå på treningssenter. Og for meg så var den operasjonen jeg har tatt, det var min tredemølle hjemme i stua. Skjønn du den som vil. Altså, det var kanskje en rar måte å sammenligne det på. Men, altså, det her er ikke en lett utvei, folkens. Det er ikke noe man gjør, og så er man kvitt alle problemene sine, og så er man tynn for alltid, altså. Altså, jeg kan fort gå opp igjen. Det også. Jeg var tydeligvis tilbake til benken. Jeg vet ikke hva det betyr. Altså, hun mente sikkert å skrive at jeg var tilbake til å gå, eller at jeg hadde begynt å gå opp igjen. Og for de som lurer, så har jeg ikke det. Altså, nei, jeg bare kjente jeg ble litt hissig, og da måtte jeg snakke med dere om det. Så dere får bare ta imot.
Jeg sitter og redigerer favorittene våre som skal ut i morgen. Vi har filmet den sammen den måneden her også. Jeg synes det er litt morsomt, for at vi har nå de to, liksom forrige måned og den måneden her, valgt å filme favorittene våre sammen, for vi har ikke så mange favoritter, så vi tenker, ja, ja, da kan vi like godt slå det sammen. Og det er greit nok det, vi har faktisk ikke veldig mange favoritter, men vi klarer å bable i vei for det. Så det var liksom 30 minutter med filmet materiale som jeg må prøve å kutte ned så mye som mulig. Men sånn skjer. Nå skal jeg bare si tusen takk for i dag og natta. Vi skal gå og legge oss, vi må opp ganske tidlig i morgen. I morgen har vi så mye å gjøre. Der valgte jeg å la være å si et banneord. Det er veldig mye som skal rekkes i morgen. Så derfor så må vi få en tidlig start på dagen. Jeg merker at jeg har vært litt stresset på grunn av det i dag, men jeg skal klare å få meg noen timer søvn og roe helt ned, og ikke stresse. I morgen så kommer mamma for å overnatte hos meg, og det er jo koselig. Og så skal jeg på jobb noen timer på lørdagen, som ikke helt var planen, men det har blitt planen nå. Så da, men vi, uansett, vi sier takk for i dag, og så ses vi igjen i morgen, så får dere bli med oss på den travle dagen. Natta!